Hei du! Hei. Og så er jeg i gang med noen kameraøvelser. Skal jeg gjøre noen proffe opptak? Filmer litt selv, jeg. Kanskje det var så vanskelig. Det er ikke så jævlig enkelt all da, når det skal være zebra-striper i de lyseste delene til ansiktet når zebra står på 70%. Hæ? Nei, glem det. Og så må jeg passe på lukker, blender, fokus, endefilter. Ja, og så gain da, så klart. Jeg skjønner at dette er viktig for deg, men fikser ikke kameraet ditt automatisk? Nei, auto er noe forbudt. Men da så, kjipt for deg! Men jeg må stikke. Du får lykke til med filmingen. Ja, det er bra. Oi, unnskyld. Vi driver og lager en metafilm. En hva for noe? En metafilm. Vi trener på å bruke kamera og slik. Og på denne scenen her så måtte vi stille hvitbalansen før vi begynte å filme. Kan du prate norsk, eller? Så må jo bruke faguttrykk om oss har lært. Matchende shot er jo viktig forresten. Whatever. Men her var det mye klang, så jeg håper de får mikken ned nok til å få bra lyd. Cirka 20 centimeter. Du, fotografen, har du fått et bra overskulderskudd nå? Ja, det er bra. Men jeg må stikke. Ok. Dust. Dette er den dårligste filmen jeg har vært med på. Men vi prøvde i alle fall. Det er ikke så enkelt da, for vi skal lyse striser. Det er ikke så enkelt da, vi skal lyse zebra-striper eller lyse oss. Ikke lyse zebra-striper. Lyse oss til delen til ansiktet. Nå må du ikke skratte deg, jeg var helt i gang. Ta zebra-striper eller lyse oss til delen til ansiktet. Det går ikke. Nå ser det helt alvorlig ut, ja. De ser ikke ansiktet ditt. Zebra-striper eller lyse oss til delen til ansiktet. Vi ser det i augekroken. Ikke helt enkelt der, hun skal slutt da! Kan brukes i verste fall. Jeg hater å være skuespiller. Andre min. Ok, jeg vet det. Det er ikke så jævla enkelt det gjelder da. Ja, men du skjønner, det er ikke så enkelt fordi... Nei, det er ikke enkelt å være skuespiller. Det er jævla enkelt all da nå å se... Det er ikke så jævla enkelt all da nå å se bross. Det er ikke så... Jeg har jo passet på å lukke blendert... Blendertid? Oi, unnskyld! Oi, unnskyld. Hei. Hei. Oi, unnskyld. Jeg spør, du må se litt spørrende ut, ikke? Jeg er ikke spørrende, jeg vet alt. Dust.